Alright, så er det god menn tilbake til min kanal, mitt navn Norvind. Og i dag så er torsdag, vi skal spille Rocket League, som er et spill som jeg nettopp har kjøpt meg. Og det her kan bli veldig interessant. Jeg har også fått tak i meg et stand også, så nå blir det veldig mye enklere for meg å lage videoer. Jeg hadde satt opp bare en sånn, skal vi se nå, om jeg finner, kanskje finner. Jeg tror jeg rydda bort. Jeg hadde bare et sånt stand til mikrofonen, til Blue Microphone, som jeg bare satt opp på en boks, egentlig that's it. Og så tok jeg det fra. Men nå ble det mye enklere for meg, for nå ser jeg skjermen mye bedre, og så har jeg mye mer tilgang til tastaturen. Men nok snakk sagt om det, vi skal spille Rocket League. Så jeg har faktisk aldri spilt spillet her før. Jeg har merket at det var en garasje her. Veldig bra, sikkert sa. Så jeg har pimpa ride min, skal jeg si. Jeg har pimpa bilen min. Så nå er jeg veldig spent på hvordan spillet her er. Jeg har spilt det selvfølgelig på... PlayStation. Det var en demo-versjon, tror jeg, der. Så... men det er vel ikke samme som PC, så jeg er superspent på hvordan det her kommer til å bli. Alright, nå vinner matchen. Det starter om ett sekund her nå, og der, vet du, der gikk tiden. Der er tiden på... og der, vet du, go! Da skal vi spille her nå, vet du. Vi får, det er vel vi som er på siden her, tenker jeg meg, rett og slett. Vi skal bare prøve å komme og få ballen her også. Rett og slett. Der da, sånn. Der da, vi fikk en tilbake. Vi fikk en forover i alle fall, vi fikk en forover. Det er bra, det er bra. Sånn. Der. Så må vi på denne bussen her nå. Sånn. Der. Og vi traff akkurat ikke, Å, kom igjen da, pass deg. Pass deg, kiss. Det er liksom rett på ballen her nå. Der da, nytt, sånn da. Der ja. Nei, der kom han, ja. Men hun faktisk gjør sånn her, tror jeg, altså. Det blir mye bedre. Hvis vi... Nei, men! Åh, herregud da! Kom igjen! Sånn. Det var... ok, den gikk fremover, men ikke til den direksjonen jeg ville ha den. Den kan gå i alle fall fortere bortover, skal du se. Sånn! Får vi den i alle fall inn mot... rett fra målet. Vi tar sjømål, nesten. Åh, herregud! Det der var bare min skyld. Det var bare min skyld. Se her, jeg skyter den innover deg. Det var utrolig dumt av meg at jeg ikke tenkte på det. Han der holder på å... hva er det på klage over, egentlig? Sånn, ok, der da. Herlig. Nå kommer jeg. Skår. Ja da! Yes! Beast mode! Ja da, filmer da. Sånn der, og så ser jeg meg bare. Jeg bare venter på han. Og så bare kikker jeg ned rett i målet. Herlig. Der da, kom igjen. Nei, så bommer vi akkurat på den. Thank you for that one. Så får vi vel stå litt opp med målet her. Og se ut, ok, ballen er borte der. Ok. Ballen er borte der. Wow, ok, skyter vi riktig nå. Ja, nesten. Hvis vi får, ok. Sånn her må vi gjøre, med andre ord. Der, og så må vi stoppe den der. Der da, nylig. Sånn, får bussen. Så kommer han der outlaw og bare... nei! Der, vet du. Sånn. Ok, jeg fikk et veldig bra skudd på den, men det kom ikke akkurat der vi ville ha den da. Gjorde den ikke. Men vi fikk en ganske bra skudd på den. Sånn, nå fikk vi... åh, nå har vi kjempeboost. Nå har vi kjempebra boost. Det går ikke, vet du. Vi må se på ballen mer. Men, det var nesten altså, det var veldig nærme. Men nå skårer de selvfølgelig. Ja, nå er det 2-1. Det er veldig jevnt. Veldig jevnt. Vi er jevnt også, faktisk. Så nå, ok, vi har i alle fall, vi har rundt 3 minutter igjen til kampen slutter av. Så vi skal i alle fall, se om vi klarer å vinne her. Hopper rett foran, ok, jeg trodde den skulle bli skjøttet fremover, men det ble den ikke. Så derfor må vi fortsette bortover her nå. Der da, selvfølgelig. Nei, ikke. Dere får ikke lov til å score. Jeg er keeper. Ok. Jeg er veldig dårlig keeper også. Sånn. Kom igjen. Der. Ok, det var veldig dårlig kick, for jeg holdt inn dere der. Kom igjen. Ja! Yes, jeg scoret! Yes! Da er vi på 2-2. Herlig. Da er vi oppe i 2-2. Det var, jeg tror faktisk det var et sjømål nå. Sin outlaw. Ja, han gjorde det. Det var et sjømål. Ok, herlig. Herlig. Ok, så vi skal prøve å sette seg inn igjen. Oi, nei, ok. Hvorfor boostet du meg, eller hva er det du gjorde? Hvorfor gjorde du det? Han skjøter meg selv, skjøter meg fremover. Jeg kunne liksom ha tatt den ballen der.
Men nei da, det gikk ikke. Og nå ser jeg at Outlaw lever faktisk. Men i ledelsen nå, de leder også. Ok, der, sånn. Vi må bare få litt oversikt på han her nå. Så hopper vi og skyter den i en eller annen plassen rett fra mål. Der da, men uansett, ok, kom igjen. Nå skal vi ha ballen. Der da, å herlig. Der fikk vi en nydelig. Kom igjen da. Ja da, yes, herlig. 3-3. 3-3, det er 2 mot 3. Det her er spennende. Skulle nesten blitt sånn fotballkommentator her i stedet for. Se, vet du, se her. Det er perfekt mål også. Så kommer jo bare Sragats der og... Og bare får den opp. Skal skjønne nå. Ok, vi venter. Der kom i hvert fall igjen. Sånn. Nå tar vi ballen. Ok, vær snill. Ok, men hvordan gjør han der? Hvordan slår han på meg? Skal vi se. Kan vi gjøre det, eller? Kan vi jo? Det ser ikke ut som vi kunne gjøre det. Oi. Jeg har ikke spurt det. Ja. Ikke veien her. Nei, hva gjør dere? Ikke veien her, please. Vær snill. Ok, så skjønner vi. Vi får komme en. Få den vekk. Nei, det fikk vi ikke. Vi fikk ikke ballen vekk. Vi må prøve å få den akkurat på bussen. Det får vi heller ikke, vet du. Vi får den heller ikke på bussen. Vi må orientere oss litt bedre her nå. Sånn, der. Vær snill. Nei, feil vei. Der, vet du. Nå, vet du. Kom igjen. Så, selvfølgelig kjører jeg forbi ballen. Ikke meningen. Shit. Det er nærme. Det er så nærme. Nei, hvor er ballen? Shit. Det var nærme. Ok, hvor, what? Ok, der er ballen. Ett minutt igjen. Det er 3-3, det her er spennende. Nei, ikke kom mot mål. Ja, sånn. Der, clear ball, det er bra. Vi får nå i hvert fall litt rennig ut. På ballen. Herregud. Ja. Nei. Få ballen vekk. Ikke skår mål. Feil vei. Der, sånn. Der. Nei! Nei! Den skal ikke der, vet du. Det var forferdelig dårlig lurt av meg. Jeg glemte å trykke på... Hva heter den? Left shift, eller hva den heter. Ok, det er et halvt minutt igjen. Der, sånn. Å, vi fikk en bortover. Det grønne, den er blå lag 8 her. Men jeg kjenner seg selvfølgelig fort tilbake igjen, da, men det... Kom igjen, 30 sekunder igjen. Kom igjen. Ja! Yes! Herlig! Ja da, nydelig. Nydelig, det er 4-4. Det er rundt et halvt minutt igjen. Å, herregud. Han bare knodd bombe her også. Så kom han ned her, hva heter han? Knobo bare rett i mål. Det er bra. Ok, nå må vi orientere oss litt her. Nå må vi. Ok, der er banen. Sånn, ok. Nei, det skal han ikke gjøre. Speedes og boosten inn hitover. Nei, steike, du er nærme. Oi, får vi ballen vekk hvis ikke han spiller når jeg var her? Ok, hva skjer da? 8, 7, 6, 5. Nei, hvorfor gjør jeg sånn der? Ok, uansett, det er overtime. Første mål vinner. Jeg var bare liksom helt satt ut her, for jeg trodde vi kom til å tape nå. På en gang den der, ok, sånn, ballcam. Der da, bare punch meg, skal jeg si. Vi fikk ikke, kom igjen. Nei, Knob kommer ut der da. Ok, han fikk den her før meg. Ok, fikk ikke til å blokke den her ballen heller. Men det fikk, ok, han der er outlaw, han bare går rundt og puncher meg. Hva mener han det? Sånn, fremover, tror i alle fall. Den går fremover, vet du det? Jo, den går fremover, herlig. Kom igjen, få den ut, kom igjen, ta litt innspark her, skal du se. Men det får vi ikke til, vet du. Nå ser det som de ligger veldig fint av med å score et mål der. Hvis vi ikke i alle fall klarer å blokke ballen. Ok, kom igjen. Der da, kom igjen, jeg har ikke noe boost. Der da, kom igjen. Ja, yes. Herlig. Nydelig! Yes! Herlig! Nydelig! Og hvem er det som vant da? Hæ? Jo, det var vårt lag, selvfølgelig! Herlig! Hvor artig! Fikk jeg faktisk en lagt semigloss også, hva er det for noe? Det er paint, ja. Ok. Equip now, tror jeg. Ok, nei, men vet du, det her var jo superartig. Jeg skal da exite det her til min munnen, nå faktisk skal jeg gjøre. Og det her var jo superartig.
Ser du, det her var et virkelig hardt spill, altså. Nei, spillet er digget. Vi er nesten i level 4 snart nå. Vi er på level 3,5, jeg vet ikke om vi får noe bedre rank. Men uansett, jeg må si tusen hjertelig takk for du så på Jon her. Det var faktisk ekstremt hardt å se noe spill Rocket League. Så hvis du liker videoen, så har jeg satt pris på en like, jeg har satt pris på en kommentar, og jeg hadde satt pris på en ny abonnent, akkurat sånn som deg. Du er konge, og du får ha en fantastisk dag videre. Og så snakkes vi i morgen med en ny video. Så da får du komme tilbake på kanalen til rundt klokka 3. Da skjønner vi videoen. Så da må jeg si tusen takk igjen. Jeg synes det er veldig artig at du ser på videoene mine, og jeg synes jeg er veldig takknemlig for det. Så da må jeg si tusen hjertelig takk. Så snakkes vi i en fremtidig video. Mina Nordvind, ha det bra.